Må han som er så rik på herlighet, gi ditt indre menneske kraft og styrke ved sin ånd. Må Kristus ved trua bo i ditt hjerte, og du stå rotfesta og grunnfesta i kjærlighet. Må du bli i stand til å fatte bredda, lengda, høgden og dybden. Ja, kjenne Kristi kjærlighet, som overgår all kunnskap. Å Herre, la ditt ord bli min pust. La din puls bli min puls. La din hjertesak bli min. Jesus Kristus gav sine disipler en ny utfordring. Ja, et nytt bud til og med. Dere skal elske hverandre, eller du skal elske de neste. Som jeg har elsket dere, skal også dere elske hverandre, sa han i en annen sammenheng. Selv setter Jesus en utrolig høy standard for å elske hverandre, når han ga sitt eget liv for at du og jeg skal få leve. Hvordan kan en slik ubetinget kjærlighet fra Jesus være et forbilde for oss i hvordan vi skal elske hverandre? Dette vil Norea-pastor Svein Anton Hansen svare på i denne utgaven av Bibelpuls. Programmet produseres av Norea Mediemisjon. Velkommen skal du være. Smak på disse ordene. Kjærlighet og elske. Herlighet. Ja, de gir en god smak i munnen. Og disse ordene skal vi møte igjen i dagens bibeltekst. Når Jesus snakker til disse sine disipler om å elske hverandre og snakke om Guds herlighet. Å elske hverandre og ha kjærlighet til vår neste, ja, det klinger jo godt i våre ører. Og så snakker Jesus om at Gud skal herliggjøre han. Ja, vi kan fort se for oss god stemning og trivelig atmosfære når Jesus og disiplene sitter rundt et bord og spiser sammen, og han snakker om disse tingene. Men jeg tror ikke stemningen var så høy og god, for dette er det siste måltidet de har sammen. Det visste Jesus, men ikke de andre. Judas har akkurat gått ut og er på vei til å forråde Jesus. Og Jesus vet at han er på vei til lidelse, kors og død. Og så snakker han om å elske hverandre. Det skal vi høre mer om i søndagens bibeltekst fra Johannes kapittel 13, vers 30. Med det samme Judas hadde fått betene, gikk han ut. Det var natt. Da han hadde gått, sa Jesus, «Nå lyste Guds herligdom om menneskesånen, og herligdom lyste om Gud gjennom han. Og har Gud vært herliggjort gjennom han, så skal Gud selv herliggjøre han. Ja, snart skal Guds herligdom lyse om han. Enda en liten stund er jeg hos dykk, barna mine. De kommer til å leite etter meg, men det jeg sa til jødene, sier jeg nå til dykk òg. Dit jeg går, kan de ikke komme. Et nytt bå gjev jeg dykk. De skal elske hverandre. Som jeg har elsket dykk, skal de elske hverandre. På det skal alle skjønne at det er mine læresveiner, at de har kjærleik til hverandre. Da Judas hadde fått brødstykket, hørte vi. Så gikk han ut, men det var natt. Forræderen har akkurat forlatt nattverdssalen, der Jesus og de 12 disiplene var samlet til det som ble deres siste måltid sammen. Og så legger Johannes til denne lille setningen, men det var natt. Og jeg tror ikke at Johannes først og fremst vil fortelle oss når på døgnet det skjedde, altså gi oss et klokkeslett eller noe sånt. Jeg tror Johannes legger mye mer i dette begrepet natt enn at det er en tidsangivelse. For natt representerer en tilstand. Natta er mørk og symboliserer her den onde makt. Ensomhetens natt
var i ferd med å fylle Jesus sitt hjerte. Sviket og feighetens natt seig inn over disiplene. Og i fariserene og skriftlærde sitt hjerte så var det hatets natt. Og Judas, han gikk inn i den evige natt. Aldri i menneskets historie hadde det vært en natt mørkere, tyngre, mer fylt med ondskap enn denne natta, natt til langfredag. De onde kreftene var i ferd med å slippes løs. I løpet av disse bibelversene vi nettopp har hørt, så bruker Jesus hele 5 ganger dette ordet herlighet, enten som et substantiv eller som et verb å herliggjøre. Og kanskje mest spesielt er uttrykket «Nå er menneskesønnen herliggjort», som Jesus sier rett etter Judas var gått ut. Mener Jesus som menneskesønn at ved at Judas skal forråde han, så blir Jesus herliggjort? Hva er det Jesus er ute etter? Jeg tror vi skal tenke at alt som skjer denne påska er med å herliggjøre Jesus, viser hvor stor og herlig han er. Lidelse, eller også lidelse, svik og døden på et kors, som oppstandelsen, er med å vise oss Guds herlighet åpenbart i Jesus Kristus. I andre religioner så tror jeg det må være helt utenkelig at deres religiøse leders tap og lidelse og død skulle være med å herliggjøre deres religion og tiltrekke seg flere tilhengere til deres religion. En Gud som dør, det høres ut som en selvmotsigelse. Men saken er jo den at i kristen tro så er dette ikke en selvmotsigelse. Nettopp i sviktet, i fornedrelsen, i tapet og døden, så viser Gud sin herlighet. Lidelse og kors var altså ikke bare et uunngåelig forspill til herligheten av det at Jesus skulle stå opp fra de døde. Nei, selve lidelsen og Jesu korsdød viser oss Guds herlighet. Hele Jesu liv, gjerning og kall, det står under Guds herlighet. Ikke altså bare de gode dagene, men også de onde dagene. Ikke bare når Jesus gjorde tegn og under og helbredet folk, og det var gode greier, men også som lidelse og død, så viser Gud sin herlighet i Jesus Kristus. Og dette er jo litt sånn forunderlig til å tro at sånn kan det være. Og nettopp derfor må vi tro dette budskapet, at Gud åpenbarer sin herlighet også gjennom å tape, menneskelig sett. Den som skrev Hebreerbrevet, han skriver det på, eller sier dette på følgende måte. Jesus, han ser vi kronet med herlighet og ære, fordi han led døden. Vi ser altså Jesus kronet med herlighet og ære, fordi han led døden, for at han ved Guds nåde skulle smake døden for alle. Snedig. I den kristne tro ser vi Guds storhet og herlighet også i døden, kors og soning av synd. Noen få dager før dagens bibelavsnitt, så står det i Johannes kapittel 12, altså kapittelet før, at Jesus møtte noen grekere. Og der sier Jesus en plass at hans time er kommet. Jesu time er kommet. Jesu time var den tid i verdenshistorien som Gud hadde planlagt, hvor han selv skulle gi mennesker mulighet til å bli forsonet med Gud selv. Jesu korsfestelse var Guds time, den nye virkeligheten som kan føre oss mennesker inn i et forhold til Gud, når vi aksepterer Jesu død som eneste forutsetning for å ha fellesskap med Gud. Nei, det var ingen ytre herlighet å se på korset. Men korset, det korset innebærer, det gir oss del i Guds herlighet. Jesus gir sine disipler et forvarsel om hva som skal komme når de sitter der i nattverdssalen. «Ennå en liten stund er jeg hos dere», sa Jesus. «Ennå en liten stund er jeg hos dere». Og sakte, men sikkert, så begynner det å gå opp for disiplene at noe ekstraordinært kommer til å skje denne påska. Jesus har også flere ganger tidligere snakket om at menneskesønnen må lide, dø og skal stå opp igjen. Men det hadde liksom ikke helt gått opp for dem hva dette innebar.
Og så sier Jesus at dit jeg skal gå, kan dere ikke komme. Så her er det en plass Jesus skal, som disiplene ikke kan være med. Og de begynner å skjønne at det kan gå mot atskillelse. Det kan være at Jesus med dit jeg går, kan dere ikke komme, at han tenker på korset på Golgata. Men det kan også være at han tenker på himmelfarten, og at han skal til himmelen 40 dager senere etter hans oppstandelse. Disiplene ble mismodige da de etter hvert skjønte at Jesus skulle bli tatt fra dem. Dere skal lete etter meg, sier Jesus, og jeg skal, som jeg sa til jødene, det sier jeg nå til dere, dit jeg går kan dere ikke komme. Vanskelige tider med motgang, det kan gjøre at vi mennesker enten glir fra hverandre, eller det kan også gjøre at vi kommer nærmere hverandre. Og det var nok det at Jesus muligens så faren i at mismodighet og kraftesløshet skulle komme til å prege disiplene sitt liv når han ble skilt fra dem. Kanskje sto disiplene i fare for at nattens mørke og kulde skulle fylle deres liv da Jesus var reist tilbake til himmelen. Og kanskje det er noe av bakteppet for at Jesus så innstendig ber disiplene, nå må dere huske å elske hverandre. Og ser det, Jesus sier det ikke her, men han gjør det etter hvert. Han sender sin egen hellige ånd som skal være hos disiplene og hjelpe dem i dette. Dere skal elske hverandre. Det høres jo nesten ut som et krav. Dere skal elske hverandre. Kan virkelig noen kreve at vi skal elske hverandre? Er ikke i stedet kjærligheten et frivillig valg? For det er det jo. Som syndere så ligger det ikke så enkelt og naturlig for oss å elske hverandre. Å elske oss selv, i alle fall for meg å elske meg selv, det er ikke så veldig vanskelig. Men å elske min neste, i alle fall som jeg elsker meg selv, det synes jeg kan være krevende. Og det tror jeg vi alle kjenner på. Jesus sa til disiplene at han ga dem et nytt bud. Egentlig er det ikke et nytt bud han gir dem, for allerede i 3. Mosebok så snakker Moses om at Gud ber oss at vi skal elske hverandre, at vi skal elske vår neste som oss selv. Så det er sånn sett ikke et nytt bud, men det nye i det, det ligger i dette. At nå har kristne et kjærlighetsfellesskap seg imellom knyttet til Jesu død og oppstandelse. Det er altså Jesus soningsdød på korset og hans seierrike oppstandelse som er utgangspunktet for et nytt kjærlighetsfellesskap kristne imellom. Troende, vi lever i et gjensidig tilgivelsens fellesskap med samme behov for tilgivelse og nåde for våre synder. Som jeg har elsket dere, sier Jesus, skal også dere elske hverandre. Vi trenger heldigvis ikke lete i vårt eget indre for å finne hverken rikelig mengde eller riktig type kjærlighet. Det sliter vi med. Forbildet på ekte kjærlighet, det ligger utenfor oss selv. I Jesu eget liv og i Jesu lære. Så da må vi jo spørre, ja, hvordan elsket Jesus? Når Jesus elsket, hvordan foregikk det? Tidligere i Johannes kapittel 13, altså noen vers før det vi leser i dag, så kan vi lese om en herre og frelser som vasker føttene til sine syndige disipler. Jesus viser at han elsker ved å tjene. Videre viser Gud sin kjærlighet seg alltid i og gjennom gjerning, og ikke primært ved å føle. Gud elsket verden så at han følte, nei, at han gav sin sønn. Han gjorde noe, og ikke primært følte noe. Gud elsker ved å gi. Og en ting til med Guds kjærlighet. Jesu forbildelige kjærlighet kjennetegnes ved at den er ubetinget. Vi skal altså ikke kun elske de vi kan vente å få noe igjen fra. Altså en betinget kjærlighet. Nei, Gud elsker den som ikke er elskverdig i seg selv. Gud elsker ubetinget. Kan du og meg klare en sånn grensesprengende kjærlighet som dette da? Nei, jeg tror ikke det er av oss selv. Men får Gud ved sin hellige ånd fylle våre liv,
så vil denne form for kjærlighet som Jesus her snakker om, få prege oss, forhåpentligvis. Jesus avslutter denne delen av sin lange avskjedstale til disiplene med å si: «Av dette skal alle kjenne at dere er mine disipler, om dere har kjærlighet til hverandre.» En ekte innbyrdes kjærlighet de troende imellom vil fremstå som et utrolig sterkt vitnesbyrd om det nye livet som har fylt oss som bekjenner Jesu navn. Få, om ingenting, er så ødeleggende for budskapet om Jesus som kristne som snakker stygt om hverandre og behandler hverandre dårlig. Men snur vi på flisa. Få ting gir et sterkere vitnesbyrd om kraften i evangeliet enn kristne som viser Guds kjærlighet ikke bare til sine egne, men også til sine motstandere. Det ekstraordinære med kristendommen ved å elske er fiendekjærligheten. I denne bibelteksten fra Johannes 13 så snakker Jesus om herlighet og elske. Så både herlighet og det å elske og kjærlighet, det er noe allmennmenneskelig som er felles uansett livssyn og religion. Så hva er da spesielt med kristendommen når vi kommer til dette? Veldig kort til slutt, tre ting. For det første, herlighet pluss elske er lik korset. Hva mener jeg med den sammenstillingen? Jo, det er nettopp korset, Jesu tilgivende kraft fra korset, som viser oss Guds herlighet, og som gjør at vi får lyst til å elske hverandre. For det andre, så kjennetegnes kjærlighet i kristendommen ved at vi har en sterk innbyrdes søskenkjærlighet, som skal leve i menigheten og når vi omgås hverandre. Og for det tredje, denne ubetinga kjærligheten til også våre motstandere, fiender, som oppleves uforståelig, men som kan smelte hjertet til og med på den sterkeste Jesus-motstander. Sjå hvor de elsker hverandre, sjå hvor stor kjærleik de har. Jeg tror det må være noe i det, når de sier de har Gud til far. Slik viste de folket Guds kjærleik, de som først fylte Jesus på jord. Mange fikk lyst til å følge, til å kjenne hans kjærleik stor. Kjenner Jesus på jord, slik kan vi vise til andre at Guds kjærlek den er stor. Ja, låt oss elske hverandre, vi som kjenner Jesus på jord, slik kan vi vise de andre at den høgste er vår bror. Se omsorg i vår vesle flokk, ikke tenke om alle de andre, at de har venner nok. Bære børene for hverandre, invitere, gi og gå. Først når vi er av hverandre, vil han smittende kjærleik. Guds kjærleik er så stor. Ja,
Sangen du så var fra en konsert i Q42, Philadelphia Kristiansands store lokale midt i byen her i Kristiansand, som vi står nå. Det var søstrene Anne Birgitte Lillebø Bø og Elisabeth Lillebø Sett som sang om å elske hverandre. Jesus kaller oss til det, men det er ikke alltid like enkelt. Vår radiopartner i Midtøsten, TVR, sender Håpets kvinneradioprogrammet over hele Midtøsten og store deler av Nord-Afrika. Og de mottar mange historier om kvinner som ikke har det lett og som ikke blir elsket. Her er en av de. I hear his steps. I'm frightened. Frightened because of the violence he will do to me. He's my husband, but he doesn't love me. He beats me and he abuses me again and again. Khawla comes from a North African country. She has already been married for many years by the time she writes a letter to us. She and her children can hardly endure the violent outbursts and abuse from her husband any longer. Khawla had hoped that her marriage would free her from her brutal father. You are worthless. These are the words my father said to me as a child. I never felt accepted or loved by him. Instead, he arranged a marriage for me so that he did not have to care for me anymore. Even with my husband, I always felt deserted and lonely. For many years I have craved to hear a loving word from him, but he only showed me contempt. After 2 years of marriage, my husband started to beat me. He forced me to reenact scenes from pornographic videos with him. I felt filthy and abused. For many years, I didn't dare to talk with anyone about this. Finally, I went to an imam in our mosque. I hoped he would help me, but he just sent me back to my husband and told me, "If you oppose him, the Almighty will punish you." I lived through the next month like I was in a trance. One day during my housework, I listened to the radio, and suddenly the words of the presenter spoke directly to my heart. There is hope. God knows what you are going through. He knows your sorrows. These words gave me courage, but they also raised many questions within me. Will this God accept me? Me, a woman? Can he tell me what I should do? I wrote all my questions down in a letter to the radio station. One by one, they were answered. Finally, there was only one question left. What if this Christian God is better than the God of my past? How can I follow him? Today, I have found my answer to this question. I have decided to follow Jesus because I know he accepts me as I am. Millions of women in the Arabic world suffer similarly to what Khawla has had to endure. They are oppressed and told from an early age that they are worthless. To give hope to oppressed and persecuted people around the world is part of our mission. We use radio waves for this, which cannot be hindered by national borders. Please help us so that people like Khawla can hear the gospel of Jesus Christ and find new hope in him. Uff, det er mye lidelse, og det er mye vondt som vi fikk et glimt av i denne videoen. Men det er samtidig utrolig å se og høre hva noen gode ord kan utrette i et menneske som virkelig har det tungt og vanskelig. Kjærlige ord kan bety forskjell på liv og død. Og takket være frivillige gaver fra sånne som det og med, så kan vi kringkaste et budskap om håp og trøst til hele Midtøsten, hver uke, gjennom radioprogrammet Håpets kvinner. Du kan lese mer om dette på norea.no.
Og så håper jeg du vil ta imot Herrens velsignelse nå til slutt. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred. Amen.